Fluxen, synapsen, je molen, je kan fluxen, ja fluxen, ja fluxen. Wie visken, en vijfkorten in een mosken, en mosken, en mosken. Laksen komen nog. Hadi, hadi, lots of gold. En smaak op de jeweste vis. Som Norge kan by på i dag. Salman en lekker vis. Circus, fire steinhanke gærne tullinger fra Norge, fra forskjellige bygder. Vi er bare to her i dag, de to kjekkeste, så dere er heldige med den. Og vi skal da lære dere å lage 7000 forretter på 10 minutter. Dere tror kanskje kokken var på julebord i går og fikk litt mye, og det var litt, men det er sant. Vi sto i matematikkprøven også. Salmalaks er det vi egentlig skal være her og snakke om i dag. Salmalaks, det er verdens beste laks. Vi kaller det for indrefileten til laksen. Den er også kåret til verdens beste laks, faktisk. Vi brukte veldig mye, eller vært brukt veldig mye blant, og er det samtidig nå i dag, blant kokker, veldig mye på gourmet-restauranger, sushi-restauranger, men er nå tilgjengelig i dagligvaren. Den vi tar opp på havet, og fremme vi tar opp på havet, så tar det aldri mer enn 4 timer før den ligger i pakken. Den er skinn- og benfri, og er trygg å spise rå. Og er utrolig enkel å forvandle til fantastiske retter som vi skal vise dere her i dag. Den egner seg like godt til steking, koking, baking, graving, grilling, røyking. Det egner seg til alt. Ja, alt. Hvis dere skal gjøre noe enkelt og kjapt til jul, så er det for eksempel å kjøpe en sånn pakke, og så grav deres egen laks til julefrokosten eller julebordet. Det tar kun 1 minutt eller 2 minutter. Alt etter hvor langt det er fra kjøkkenmerken til skapet deres. Da tar dere en sånn pakke, åpner den opp, legger den på et brett, så tar dere frem en skål og blander og tar opp sukker og salt fra hylla, blander de, rører om, 60% salt og 40% sukker blander dere, sånn sirkus, og så drysser dere det over laksen på begge siden. Her kan dere få litt sånn krydder som dill, koriander, sesamfrø, anis, kanskje noe litt sånn julekrydder sin jul, og så setter dere det inn i kjøleskapet. Dagen etter så tar dere det ut igjen, tar bort sukker og saltet, og da har deres egen gravet laks. Det tror jeg er enkelt. Skal dere skryte det på hver julefrokost at denne er lagt. Det tar dere 2 minutter. Men det som vi kanskje synes er aller aller best,
det er råmarinert salmalaks. Og det er jo veldig populært blant barn, faktisk. De tar helt an når de får rå laks. Det skal vi få se snart. Når vi lager råmarinert fisk, sånn generelt, så er det en baseoppskrift som vi bruker. Og i den baseoppskriften så er det tre ingredienser som er utrolig enkle. Den ene ingrediensen er noe vi har kalt for syre. Syre, det kan være syre i form av en lime, det kan være syre i form av en sitron, det kan være syre i form av en hvitvinseddik, en sherryeddik, eller en annen god eddik, eller en annen god syrlig sitrusfrukt. Det er syre, det er den ene ingrediensen. Ingrediens nummer to, det er olje. Olje, det kan være, jeg synes det beste med olivenolje, det kan være druekjerneolje, det kan være en annen god olje. Den kan også erstattes med soja i asiatiske inspirerte marinader. Så, det dere må gjøre da, da tar dere en del syre, og en del av det her, tar i bollet og blander det hardt om hardt, rør rundt, ferdig. Det er den basen som vi bruker til å lage stort sett alle råmarinerte fiskeretter på sushi-restauranger, på gourmet-restauranger og på restauranger generelt. Men i den blandingen der, så kan dere begynne å tilsette smak alt etter eget hode og ønske. Så vi har litt forskjellige varianter her vi skal vise dere nå, men her er det ingen regel. Så vær så god, Hans Christian, siden du på hjemmebane i dag, skal du få lov å starte. Jo, takk. Da begynner vi med en del olje, god olivenolje. Litt sånn. Og så har vi en del med syre. Da har vi litt ferskpresset limejuice. Vi har juksa litt, som Ingrid Espelid bruker å si og gjøre. Sånn, omtrent. Og så må vi ha litt smak oppi her. Og da tar vi litt salatløk. Og så tar vi litt hvitløk. Og så tar vi litt finkutta gressløk. Sånn. Og så... Nå bare du blander nå. Ja, nå bare tar jeg et eller annet. Kapers. Kapers har vi. Sånn. Og da ferdig. Enkelt. Tror du det er, men vi lager faktisk forrett til 2000 stykker på to timer, en kokk. Det gjør akkurat det samme ved at du tar 20 liters bøtte. Det er utrolig enkelt.